For at du skal gjøre et godt valg av yrke eller utdanning, finnes det mange som kan hjelpe deg på veien. Alle ønsker at du fullfører en utdanning og bidrar i arbeidslivet. Alle vil at du skal lykkes. Her kommer noen tips om hvem som kan hjelpe deg. Familie og venner. En lærer, rådgiver eller veileder på skolen. Eller du kan besøke en utdanningsmesse. Universiteter, høyskoler og fylket du bor i kan også svare på spørsmål og hjelpe deg. Hva lurer du på? Vi har samlet råd og tips på utdanning.no.